Hei, mitt navn er Rune Fardal. Jeg skal gi deg en enkel innføring i hva projektiv identifikasjon og projeksjon er. Utgangspunktet for en projeksjon er at subjektet tillegger objektet en atferd som de selv har. Projeksjon blir da en enveiskommunikasjon. Å tillegge andre en atferd man selv har, for deretter identifisere seg med denne, kalles projektiv identifikasjon. I motsetning til projeksjon erkjenner man nå atferden, men fremstiller den som en reaksjon på objektet. Her er en del trekk som vi typisk finner ved projeksjon og projektiv identifikasjon. Subjektet har trekk de ikke klarer å identifisere seg med, fordi de frembringer stor emosjonell smerte fra tidlige traumer. Disse trekk blir fortrengt og eller befinner seg i nervestrukturer uten bevisst tilgang. For å identifisere seg med og forholde seg til disse trekk, blir de projisert ut og inn i et ytre bilde av et objekt, en objektrepresentasjon. Det som skjer er splitting, en psykologisk forsvarsmekanisme som hindrer samtidig tilstedeværelse av motsatte affektive tilstander. Objektet blir nå tillagt det projiserte trekk. Dersom det er aggresjon, blir påstanden fra subjektet «du er aggressiv». Objektet reagerer nå på det produserte materialet. Det kjenner seg ikke igjen i dette og sender dette tilbake. Nei, det er du som er aggressiv. Dette er typisk for projektiv identifikasjon. Subjektet produserer ut ubevisst egne negative trekk i en objektrepresentasjon, oppfatter objektet til å være slik og anklager objektet for å være slik. Subjektet identifiserer seg nå med det projiserte materialet, for eksempel aggresjon, men hevder dette er en reaksjon på objektets aggresjon. Det er ikke rart jeg er sint, så aggressiv som du er. Men objektets aggresjon er i realiteten subjektets projeksjon. Hva er det så omgivelsene ser? Jo, et subjekt og et objekt som anklager hverandre. Omgivelsene ser ikke den asymmetriske konflikt der objektet rettmessig hevder ikke ha den atferd subjektet påstår de har. Objektet avviser atferden fordi det vet at det ikke har en slik atferd. Subjektet avviser også atferden fordi den er ubevisst og fortrengt i subjektet. Denne dynamikk ser ikke omgivelsene og ender opp med å fordømme objektet. For ytterligere å komplisere dette vil slike subjekt ofte gjennom introjektiv identifikasjon stjele positive trekk ved objektet og fremstille dem som sine egne. Denne type atferd er typisk for barnefordelingssaker, der man har med personlighetsforstyrrelser å gjøre. Dommere, sakkyndige, psykologer og barnevern fremviser ikke kunnskap om denne dynamikk, så typisk for narsissister og borderline. Er det rart det skjer justismord? Dette var en enkel innføring, og mer utførlig vil du finne på denne linken, sakkyndig.com/psykologi/artikler/projeksjon.htm.